Hei, og velkommen til videoen Øre. Øre er sammensatt av mange konkave og konvekse former som glir over i hverandre. Studer øret ditt nøye før du går i gang. Studer bildene av øret ditt og kjenn gjerne med fingrene slik at du har en forståelse av hvordan formene er sammensatt. Tegn opp plasseringen av øret før du starter. Tegn så opp en ramme der øret skal sitte. Jeg bruker pølser og leireklumper for å bygge opp øret. Jeg starter med ytterkanten på øret, altså det vi kaller for helix. Den starter inni øret og svinger ut og danner kanten på øret, hele veien ned til øreflippen. Den kan enkelt beskrives som en tynn pølse. Jeg fyller på med flere leireklumper som skal danne øreflippen, og tragus, den lille bulken som stikker ut rett bak skruen. Jeg fyller inn med mer leire i den øverste delen av øret. I dette stadiet jobber jeg grovt og fyller inn leire der formen buer utover, slik at jeg fyller inn de områdene som stikker lengst ut. Deretter bruker jeg modellerpinnen og stikker ut øregangen. Legg merke til helix, den tynne pølsa langs kanten på øret ditt. Denne stikker lengst ut og er veldig markant i øret. Denne danner den ytre formen på øret ditt. Sjekk at formen ikke blir større enn ditt eget øre. Pass også på at ikke øret blir stikkende for mye ut. Øret skrår utover fra kinnet. Sjekk foto av deg selv forfra, slik at du ser hvor mye ut øret skal stikke. Det kan være en fordel å ta opp video eller flere bilder med mobilkameraet ditt, slik at du da har flere vinkler å se fra mens du jobber. Inni den øvre delen av øret kan det minne om formen på et blåskjell. Dette området kalles antihelix og buer utover. Her jobber jeg med den dypeste delen i øret, utenom øregangen. Det er her helix er festet til bunnen av øret. Denne delen kalles concha. Jeg glatter med pinnen rundt dette festet, slik at det blir en naturlig overgang mellom concha og bunnen i øret. Jeg bruker pinnen aktivt hele tiden mens jeg former. Små leireklumper bygges på der det trengs, mens jeg tar vekk eller flytter på massen der det buer innover. Se på overgangen mellom øret og kinnet ditt. Her glatter du ut kanten på øret, helix, slik at det blir en naturlig bue ut mot kinnet. Gjør det samme med tragus, den lille bulen bak skruen og området ned mot øreflippen. Kjenn med fingeren på deg selv, så får du et inntrykk av hvordan formen på denne overgangen egentlig er. Når du begynner å bli fornøyd med formen på øret ditt, gjør du en siste finpuss, ved å glatte over merker eller feil og fjerne små klumper som sitter løst. Slik øret er nå, er det ferdig formet. Overflaten er rik på tekstur etter verktøybruken. Dette gir en spennende overflate og et litt røft uttrykk som mange skulptører utnytter. Dersom du ønsker en glatt overflate som i den klassiske stilen, kan man pensle overflaten med vann og en myk pensel. Dette gjør at teksturen viskes ut og overflaten blir glatt. Men ikke glem hva jeg har sagt om dette her. Feil og ujevnheter kommer tydeligere frem. Her sjekker jeg formen på øret forfra. Se til at øret stikker langt nok ut i forhold til deg selv. Dersom det sitter tett inntil hodet, går det an å stikke en kniv inn bak øret og bende øret forsiktig ut til riktig posisjon. Det siste skrittet i prosessen er å skjære vekk læren bak øret, slik at øret får riktig tykkelse. Jeg bruker en liten slynge som jeg skjærer vekk overskytende leire med. Pass på at du ikke skjærer vekk så mye at det blir hull inntil øret. Jeg bruker så modellerpinnen til å glatte ut formen bak øret. Jeg støtter øret med fingrene mine mens jeg glatter ut, slik at jeg ikke endrer på formen eller posisjonen på øret. En aller siste finpuss av øret før jeg sier meg fornøyd.
I denne videoen har jeg kun vist fra den ene siden av hodet. Men det er en klar fordel å jobbe med begge ørene samtidig. Da er det lettere å få de like. Lykke til med ørene dine!